Men gruppen som da Didrik tilhører, vi har fått et eget rom med dør da, så vi kan være innenfor og hvor det er stille. Der inne så er det høyttalere, det er teleslyng i rommet. Jeg kan prate inn i en mikrofon som jeg kan ta på meg. Og barna har bordmikrofoner som de tar tak i når de skal snakke med Didrik eller svare på spørsmål til meg eller sånn. Det fungerer stort sett veldig bra med alle mulige tekniske løsninger vi har fått til. Vi har brukt litt tid på å klare å justere mellom de to barna som da har to forskjellige, helt forskjellige høreapparater. Sånn at vi har hatt litt teknikere inne som har skrudd på litt kanaler og ordnet og fått det til å fungere. Og nå fungerer det kjempebra, så nå kan vi ha undervisning med to grupper ute i samme baselokale med to forskjellige headset på to forskjellige lærere. Og den ene har undervisning for det ene barnet det ene stedet og det andre barnet det andre stedet. Det fungerer helt supert. Ja, det er jo noen fordeler da. Ved å ha disse mikrofonene særlig og sånn. Barna blir jo veldig flinke til å snakke en og en. Alle barna skjønner jo det at de kan jo ikke snakke flere i den mikrofonen på en gang. Så man får jo veldig sånn god struktur på timen hvor alle må vente på tur og rekke opp hånda. Og vi har ikke én mikrofon til hvert barn. Jeg har vel 10 mikrofoner på 20 elever da. Så stort sett så må de også velge å finne en mikrofon, sånn at de sitter klare kanskje, og når det er deres tur så må de ta en mikrofon. Så det er alle får tid til å tenke og høre etter og snu seg mot den som skal prate. Så det er jo fint. Mange positive effekter her ved å skulle ta hensyn til en med hørselsskader, så får du med deg mye annet positivt i tillegg da. Det er miljø og ro for alle. Det er godt for alle. Men vi har lært litt underveis. Vi har selvfølgelig hatt opplæring i bruk av mikrofoner og at den ikke skal være for nærme ansiktet og sånne ting. Det har vi først gjort i kontaktgruppen, så alle i kontaktgruppen har blitt kjent med det. Og så har vi jo gjort det da også i de andre grupperne som Didrik er. Han er i en mattegruppe, han er i en lesegruppe. Og da har vi jo på en måte lært av de andre som har vært i den gruppen. Barn synes det er spennende. Plutselig får de lov å snakke i mikrofon. Og har vi elever som skal holde litt foredrag eller fortelle noe over litt lengre tid, så har de til og med fått på seg denne lærermikrofonen. Det er jo kjempestas. Det er bare positive sider ved å ha en hørselshemmet elev i klassen. Vi lærer mye ekstra, både om å ta hensyn til mennesker, og rent det tekniske med mikrofoner, med øre, alle disse tingene. Pluss at man blir mer bevisst på å ha struktur i undervisningen sin, som kommer alle til gode. Så det er bare positive sider ved det egentlig. Altså.